Nei, det blir det rommet som vi bruker å ha på mandag, så det blir her hvis det ikke står noe annet. Hæ? Ja da, det her hele tiden. Hvis det ikke står noe annet, så det samme rommet. Det stemmer. Slår vi opp på side 97 i kompendiet. Side 97. Eksempel, side 97. Begge timene forrige gang, og egentlig før der igjen, og faktisk også kanskje nesten hele begge timene i dag, skal dreies om en ting, nemlig følgende. Dette her ligningen for en rett linje. Og den spiller så sentral rolle og så viktig at vi kan på en kjempeelegant måte løse veldig kompliserte problem som til og med datamaskiner har trøbbel med i den forstand at det bruker ganske lang tid. Men ved de elegante teknikkene som vi lærte forrige gang, og som vi skal repetere nå, så er vi faktisk allerede nå i stand til å løse kompliserte matematiske problem på en veldig elegant måte. Det er vi i stand til nå, og jeg vil repetere litt det der linjærprogrammeringseksempelet som vi så på sist gang, for det er såpass viktig som et illustrasjon på et eksempel på faktisk anvendelsen og det kraftfulle, vil jeg faktisk si i den sammenheng, som ligger bak den forholdsvis enkle ligningen her. Det er bare rette linja. Og der A er stigningstallet. X er variabelen, og A og B er bare konstanter. Hvor X er lik variabel, og A, B eller konstanter. Er det noen som kan forklare meg? Hvorfor skriver vi det på denne måten her? Hvorfor skriver vi ikke heller på denne måten her? Alternativ form. Y er lik AX pluss B. Hvorfor skriver vi det på den formen der? Ja, det er helt rett, og jeg kan si det høyt så alle hører det. Det er bare for å understreke det faktum at det som varierer her, og det som er på x-aksen, skal jeg til å si, det er denne som er variabel. A og B er bare konstanter. Men det som varierer, og det som er på x-aksen, det er x, og for å understreke det, så skriver det f som funksjon av x. Så når vi får en input x, en inputverdi, så vi velger oss en verdi da, vi kan velge oss med alle lovlige verdier, så er x'en input, og f av x er output. Så hvis vi skriver det, skal vi se hvor vi får i plass henne da. Hvis vi kladder litt på siden her, x er lik input, f av x er lik output. Verdi. Slik at når vi putter noe inn i x'en her, så får vi noe ut. Så hvis vi blir bedt om å plotte
en rett linje. Da må vi umiddelbart tenke på verditabell, og en verditabell den ser sånn ut. Hva er det vi har her oppe som oftest? Det x, altså input. Og sånn, det kan være minus 1, 0, 1, 2 og så videre. Det inputen, så det velger vi. Og hva her da? Y, ja, eller f av x. La oss si f av x. Og det output. Kan velge om vi skriver y der nå, det helt ok. Men så du ser, det der og det der er liksom to forskjellige måter å skrive samme tingen på. Og så ulempa med den her er at den er litt mer, ser mer komplisert ut, og at vi kan forstå, kommer det en ekstra x inn i bildet her? Det er det egentlig ikke. Det er ikke noe ekstra x som kommer inn i bildet her, vi bare sier det at den her, den varierer med x'en, og det er x'en som er den uavhengige variabelen. Det blir dere vant med etter hvert den måten å skrive på, men hvis dere synes den er litt komplisert, så kan dere i hvert fall i begynnelsen skrive sånn som det her. Du har en inputverdi, og så får du en utverdi, og den er y. Og den er på y-aksen da. Så hvis vi plotter det her, sånn, da er det input eller output vi bruker å ha på x-aksen? Det er input, ja. Altså x-en input. Og så her er det y, eller f av x om du vil, da kan dere velge f av x, og det er output. Hvilken kvadrant er dette her? Tredje kvadrant. Vi skriver bare tredje kv. Det betyr tredje kvadrant. Hvilken kvadrant er dette her? Andre kvadrant. Og dette? Fjerde. Og da ligger det veldig kort av hva denne er. Første kvadrant. Litt for enkelt sagt, dette er teorien for en rett linje, og hvis vi tegner på en rett linje da, så kan vi kanskje gjøre sånn. Her et eksempel på en rett linje. Kan du si noe om denne rette linja? Bare sånn helt generelt. Ja, så er x-aksen i bare ett punkt, det er helt rett. Så en lineær ligning, det er første grads ligning, og hvor mange nullpunkt har den maksimalt? Et nullpunkt maksimalt. Og den kan ha null nullpunkt? Kan den det? Ja, hva slags tilfelle er det? Da er det linje som går sånn. For da er det bare parallelt. Hva kan vi si om stigningstallet her? Det er positivt, ja. For det går oppover. Så uten å gjøre noe som helst, så vet vi at en annen her, for dette tilfellet, er positivt. Det ser vi bare ved styrbordet for å gå oppover. Og den teorien der, den skal vi nå bruke for å løse et linjærprogrammeringsproblem som er kjempekomplisert. I den forstand at også en datamaskin vil bruke veldig mye tid og krefter og CPU-ressurser for å løse et linjærprogrammeringsproblem med ulikheter og restriksjoner og et optimaliseringsproblem. Og det skal vi nå løse på en elegant matematisk måte, der grunnlaget for teorien er egentlig faktisk bare rett linja av x pluss b. En gang til. Ja, vi løser den forrige gang, og vi skal ikke gå i detaljene, vi skal bare løse den i prinsipp. Slik at vi repeterer det, og selv om vi løste det i forrige gang, så vil jeg nå repetere det bare i prinsipp, for vi skrev på oss noen steg vi gjorde vi ikke det? Nå skal vi bare friske opp det. Men jeg vil bare starte med å sette meg inn i oppgaven og forstå problemstillingen.
For det øyeblikket vi forstår problemstillingen, så litt ulike sagt, så har vi nesten løst ligningen. I operasjonsanalyse, nå på 97, så har vi et optimaliseringsproblem, og i skrivende hva x1 er, det er antall aquaspa spa produsert, og x2 er lik antall hydrolux. Og så hadde vi et begrenset antall pumper. Det vi, altså vi hadde 200 pumper tilgjengelig, og, det, og hver av disse her må ha en pumpe i varmtvannsberederen. Antall arbeidstimer. Vi bruker 9 timer på å lage en enertype, og vi bruker 6 timer på å lage en toertype, og vi har totalt 1566 timer tilgjengelig. Og så rørlengden, vi bruker jo rør for å lage varmtvannsberedere, vi bruker 12 desimeter på type 1, og 16 desimeter på type 2, og vi har totalt 2880 desimeter. Og i tillegg, x1 må være større enn 0, og x2 må være større enn 0. Så kommer det jeg ikke forklarte så godt forrige gang, nemlig det at dekningsbidraget, det var det sikkert en del økonomer som vet hva det er. Dekningsbidraget ønsker vi å ha så stort som mulig. Og anta at dekningsbidraget er lik 350 ganger x1 pluss 300 ganger x2. Det her er bare noe som vi fant på. Det her er litt spesifikt fra bedrift til bedrift, og vi bare fant det på bare for å lage en oppgave, men som er sånn halvrealistisk. Så vi kan spørre spørsmålet, hvordan verden får det uttrykket herfra? Og det er noe som vi egentlig bare fant på når vi laget oppgaver. Og hvis dere virkelig er i bedrift en gang, så må vi liksom finne ut det her basert på litt historie. Basert litt på gamle data. Og basert på den erfaringen vi har fra tidligere år. Og da kanskje vi kommer frem til en eller annen funksjon som er sånn noenlunde harmonerer med virkeligheten. Men vi ønsker jo at dekningsbidraget skal maksimeres. Oppgave. Maksimer maks dekningsbidrag. Under restriksjonene, det der. Det er oppgaven. Vi skal maksimere dekningsbidraget, for det er det vi ønsker å ha størst mulig. Men vi har ikke all verden med ressurser, vi har begrenset med ressurser. Og veldig sånn generelt sagt, det er jo det som er problemet i verden i dag, skal jeg til å si, det er begrenset med ressurser, og vi må utnytte de begrensede ressurser vi har på best mulig måte. Også veldig sånn løst sagt, da, så kan jeg jo si at de bedriftene som greier å utnytte ressursene sine best, det er også ofte de bedriftene som går best, som tjener mest. Så når vi snakker om suksessbedrifter, så er det ofte bedrifter som greier å utnytte de begrensede ressursene de har på en best mulig måte. Og nå skal vi utnytte ressursene her på en optimal og best mulig måte. Hvor løser det? På en veldig elegant måte. Og dette er teorien.
elegansen ligger i at, litt tullete sagt da, den enkle teorien her, så vi i stand til å løse et kjempekomplisert problem på en veldig sånn lur måte, som til og med datamaskiner har trøbbel med. Det ganske kraftfullt. Nå skal vi ikke løse den her, men vi skal løse det bare i en prinsipp, og vi skal bare skrive ned de stegene som dere har lyst til å gjøre for å løse den her bare i en prinsipp. Er det noen som har lyst til å fortelle meg det første steget vi må gjøre? Er det noen som har lyst til å fortelle meg det første steget vi må gjøre for å maksimere dekningsbidraget under disse restriksjonene og disse betingelsene? Ja, bra. Det tror jeg ikke noen hørte, men det var helt rett, så jeg sier det høyt. Gjør ulikheter over til likhet. Steg 1. Det rett. Når du har gjort det da, hva gjør du så? Jeg vil kalle det kanskje 1A og 1B da. Jeg husker ikke hva vi gjorde forrige gang. Hva var det vi hadde som steg 2 forrige gang? Plotting, ja. Så jeg tror jeg har lyst til å kalle det 1A og 1B. For når vi har gjort likhet her da, hva skal vi gjøre så i neste omgang? Når det her blir likhet, hva gjør vi så som steg 1B? Riktig, løse med hensyn på hva for noe? For det vi ønsker, det vi ønsker etterpå, det å plotte, vi skal plotte dette her, det jo ingen hemmelighet. Men det en ting som ekstremt viktig i forbindelse med plotting, ha full kontroll på det som på aksene. Og forstår vi hva som på aksene, så det aller viktigste. Jeg vil nesten si, glem selve figuren i første omgang. Hvis du forstår hva som på aksene, så med min påstand, nesten i hvert fall, du kan i blinde si hva figuren bare du forstår hva som på aksene. Og hva vil dere foreslå at vi har på x-aksen her? x1 for eksempel, ja. Altså, og hva x1? Hva x1 for noe? Ja, men hva det for noe? Hva x1? Er det en lengde? Er det to timer? Er det timer? Er det høyde? Det antall, ja. Det rett. Det antall av typen 1. Og det vil jeg plotte som funksjon av, hva foreslår dere da på y-aksen? Hva foreslår dere på y-aksen? x2. Så da har vi antall av type 2 på y-aksen, og antall av type 1 på x-aksen. Så litt tullete sagt da, dette er vår y, og x1 er vår x, om du vil. Slik at når vi da skal løse med hensyn på f av x er lik å x pluss b. Hva gjør vi da for eksempel med den første? Gitt at vi har likhet her da, hva gjør vi da med den første? x2, det spiller rollen som y.
og X1 spiller rollen som X. Ok? Så hvis vi tar den karen her da, så Y'en på den siden, og så tar vi den karen her, og så flytter vi den på andre siden. Hva får vi da? Da får vi X2 er lik. Vi skal sette likhet. Er lik. Minus X1 pluss 200. Det er rett. Hva slags type ligning er dette? Førstegradsligning, ja. Eller linjærligning, om du vil. Men første grad er like bra. Det er samme navn. Det er førstegradsligning, ja, eller linjærligning, er rett linje. Hva er det som er konstantene i vårt tilfelle, Arne og Bjørnar? Hva er Arne i vårt tilfelle? Hva er Arne i vårt tilfelle? Minus 1, ja. Ikke minus x, men a er lik minus 1. Og b da? 200, ja. Det er rett. Så dette her er jo bare rett linje, det. Bra. Og rette linja, vet vi hvordan vi skal behandle. Gjør vi det tilsvarende med de andre ligningene. Hva gjør vi så som steg 2? Jeg tror det var rett, men jeg hørte ikke. Verditabell og plotting, ja. Da skriver vi her plotting. Plotting, og så skriver vi verditabell. Verditabell i parentes. Fordi at etterhvert plott, så må du ha en verditabell. Det er helt rett, veldig bra poeng. Så da plotter vi det. Og da får vi noe sånn som det her. Da får vi det her. Oi, sånn. Sånn. Nå bare tegner jeg bare veldig sånne prinsipper, altså. Først så blir det en sånn linje. Så blir det en sånn linje. Ja, nå er det ikke helt bra dette her, da. Ja, dette her er bare i prinsipp. Ja, da har vi plottet det. Men hvorfor i all verden har jeg bare holdt meg til første kvadrant? Hvorfor har jeg ikke plottet dette her videre oppover her og videre nedover her? Hvorfor i all verden har jeg begrenset den rette linjen min? For den går jo egentlig til uendeligheten både oppover og nedover. Restriksjoner, ja. Hva slags restriksjoner er det vi har? Det er rett. Det går ikke an å produsere minus 7 varmtvannstanker. Det gir ikke mening. Det går ikke an å produsere negative antall, så da må vi være i første kvadrant. For vi sa jo at X1 og X2 var jo antall varmtvannstanker som vi har produsert, og da vet vi
før vi starter å plotte, at vi er nødt til å være i første kvadrant. Bra. Det var steg 2. Plott og verditabell. Og hva var det tredje steget? Når vi skal løse det kompliserte linjærprogrammeringsproblemet her, hva var det tredje steget i prosedyra vår? Jeg tror det var rett, men jeg hørte det ikke. Ja. Les av mulige svar, vil jeg si, mulige løsninger fra figur. Og hva er det som er mulige løsninger her da? Hva er mulig løsningsområde? Her har vi mindre enn, så vi må holde oss nede for. Vi kan bruke 1566 timer, men vi har lov å bruke mindre. Men vi har ikke mer til disponibelt, så vi kan disposisjon, så vi kan ikke bruke mer i hvert fall, men mindre har vi lov å bruke. Så hvis vi er nede for til enhver tid, det betyr at vi må være så også under grafen her til enhver tid. Så betyr det at det her mulig løsningsområde. Det helt rett. Det mulige løsningsområdet, for vi skal være mindre enn til enhver tid. Og da dette her et mulig løsningsområde. Det som begrenset. Men vi skal ikke bare holde oss innenfor det her. Det var ikke hele problemet, og det ikke hele storyen. Vi skal jo maksimere dekningsgraden vår. For vi skal være bedre enn alle andre bedrifter, og da skal vi maksimere den, gjøre den så stor som mulig. Og av løsningsområdene våre, hvilken mulige kandidater har vi til løsninger da, når vi skal maksimere dekningsbidraget på den måten der? Hvor er mulige løsninger på figuren hen da? Kryssningspunkter, ja. Eller det er jo også sagt, hjørnepunkter har jeg kanskje ville sagt. Men kryssningspunkter er også greit, men hjørnepunkter. Og vi har mange hjørner her. Her har vi et hjørne. Der har vi et hjørne. Der har vi et hjørne. Der har vi et hjørne. Og der har vi et hjørne. Så vi har, hvis de har gjort det her rett, på tavla, det vet du aldri. Så har vi 5 mulige optimale punkt. Oj så. Av figuren ser vi at det är 5 hjørnepunkt. Det är 5 styck hjørnepunkt. Och det betyder 5 styck möjliga lösningen. Ja, men då bara testar vi då. Och ser. Så visst vi då testar vi. Dekningsbidraget och skriva parentes när x1 är då står den första först. Låt oss ta detta punkten först. Ska vara så får inte det. Nej. Det är säkert vi får det. Låt oss ta detta punkten först. Oj sån. Det här. Detta punkten. Vad är x1 i det punkten där?
x1 ja, er 0. Og hva er y2? 180. Så en mulig kandidat er å produsere 0 av enertypen, men 2 av toertypen. Nei, 180 av toertypen. Og hva blir dekningsbidragen da? 350 ganger 0. Det er 0. 350 ganger 0 pluss 300 ganger antall av toertypen, og antall av toertypen er 180. Og dette er kalkiskarbeid, det skal ikke få lov til. 54.000. Ok, og her snakker vi om nok da, la oss si det. Da er vi kommet ganske langt. Da tar vi neste. Dekningsbidraget for neste punkt. La oss ta det her. Hva er x1 i dette punktet? 80, ja. Hva er x2 i dette punktet? 120. Så, hvis vi produserer 80 stykker av enertypen, da blir dekningsbidraget 350 ganger 80 ganger 80 pluss, så produserer vi 120 varmtvannstanker av toertypen. Det blir 300 ganger 120. Og det blir lik 64.000. Så gjør vi dette for alle fem punkter. Og dette er resultatet. Jo, gjorde vi det bare for to, men vi kan gjøre det for alle fem. Alle fem hjørnepunkter. For det er mulige kandidater. Ja, spørsmål. Ja, det er et godt spørsmål. Det han spør om, slik jeg forstår det i hvert fall, er at det er ikke så enkelt å se på grafen at det der er 80. Det er ikke så enkelt å se, og det er ikke så enkelt å se på grafen at det der er 120. Det er ikke så enkelt å se. Og enda verre med 122. Ja da, og enda verre med den her, at det der er 122. Og det der er 178. Det er ikke enkelt. Så derfor så, når vi gjør sånne grafiske, så blir det ofte cirka. Hvis vi skulle virkelig brukt det her, så har vi sannsynligvis sagt 80 på den der, kanskje, og så 120 på den der. Noe mer nøyaktig har vi ikke greid. Men det har jeg godkjent på en måte. Det er i orden. Så jeg er ikke så veldig streng på dette. Men der ser du litt av, hva skal jeg si, problemet med grafiske løsninger. Det blir ofte bare sånne cirka-løsninger. Men hvis du gjør det analytisk da, hva da? Blir det da eksakt, eller blir det tilnærmet? Hvis vi gjør det ved regning. Hvis vi gjør det ved regning, så blir det eksakt. Da blir det akkurat sånn som det skal være, altså eksakt. Men hvis vi gjør det grafisk, så er det akkurat som du sier, det er helt riktig. Da blir det sånn noenlunde, da blir det bare sånn cirka, men det er ofte godt nok i mange sammenhenger. Så det er et godt poeng. Analytisk er eksakt. Grafisk er ofte sånn cirka vitenskap. Hva er det spørsmålet? Ja, vi kan du kan bruke GeoGebra, det heter det. Det er et sånt program som noen kan bruke for å plotte ting, og jeg kjenner ikke det programmet godt nok til å kunne svare om du kan bruke det på det her, men prøv det gjerne og gi meg tilbakemeldingen. Det er et sånt online program som plotter funksjoner, stemmer det? Ja. Er det bare en app på telefonen, eller er det bare en ren website? Du kan laste den ned på PC. Du kan laste ned på PC, ja.
Så prøv gjerne med det for å se at det vi har gjort her faktisk stemmer med, med det GeoGebra sier. Men hovedpoenget her er matematikken, uansett om vi har et nedlastet program eller ikke, for det er ikke viktig i det kurset her, og det forutsetter ikke at dere laster ned apper og laster ned program på PC, det er ikke viktig. Man ser kraften i det vi har sett på her. Den eneste teorien vi har, det er dette her. AX pluss B, rett linje. Det er hele businessen. Og så bare plotter vi dette her, og så greier vi å løse kjempekompliserte problem. Det er hovedinnholdet i det vi har snakket om nå. Så hvis dere blir stoppet på gata, og noen spør, vet du hvordan du på en enkel og elegant måte kan løse et linjærprogrammeringsproblem? Da skal dere få lov å svare ja på det spørsmålet. Dette er elegant, og dette er matematikk. Og dette bruker vi innen økonomi, for bedrifter, både små, mellomstore og for så vidt også store bedrifter. Dette er business. Hva dere synes om det eksempelet her? Få høre hva dere synes. Høres det, ser det nyttig ut? Nyttig? Begynner vi nå å se at matematikk faktisk er viktig også innen økonomi og logistikk skal vi også se senere. Begynner vi å ane konturene av viktigheten av det her? Tror dere at dere kommer få bruk for det her senere i studiet, for eksempel i operasjonsanalyse eller mikroøkonomi, makroøkonomi og bedriftsøkonomi? Det får dere. Så selv om det er 5 minutter gjennom timen, så tar vi oss bare et friminutt, og så begynner vi her litt før. For har dere forstått dette, så fortjener dere en pause.